Det står skrevet i evangeliet til Markus, kapittel 28. Men de 11 disiplene dro til Galilea, til fjellet der Jesus hadde sagt at han ville møte dem. Og da de fikk se han, falt de ned og tilba han. Men noen tvilte. Da trådte Jesus frem og talte til dem. Jeg har fått all makt i himmelen og på jorda. Gå derfor og gjør alle folkeslag til disipler. Døp dem til Faderens og Sønnens og Den hellige ånds navn. Og lær dem å holde alt det jeg har befalt dere. Se, jeg er med dere alle dager inntil verdens ende. Slik lyder det hellige evangelium.